Mats Bøgil kåret til Bråds beste 4-2-seier mot Værnes. Dette var deilig, Mats. Det var veldig deilig å vinne den kampen der. Han satt langt inn til slutt, og men veldig fornøyd med å ta 3 poeng nå. Det var godt. Du hadde en stor sjanse som du misbrukte på stillingen 1-1. Så kommer noen minutter etterpå. Ja, det er en ganske like situasjon faktisk. Den første er jo det elendige om jeg ikke klarer å sette den, men heldigvis får jeg ny sjanse og setter den andre. Så veldig fornøyd med det. Hvorfor vinner Bråd nesten alltid på midjord og taper alltid borte? Nei, det er mye tilfeldig å spille inn i fotballkampen, men det er klart vi føler oss tryggere på midjord. Selve stemningen rundt kampene, det gjør at vi gir litt ekstra. Så det er nok det som er grunnen. Du, Værnes var ikke veldig fornøyd med kampens dommer, spesielt på en straffesituasjon begge veier. Hvordan opplever du når vi får straffebestillingen 2-1? Nei, sånn som jeg ser det, så har han to hender rundt passene, så jeg synes det er en helt ok straff. Men ingen kort til Steffen i mål på motsatt siden, den var vi også heldige på. Den var vi egentlig veldig heldige på, der skulle vi gjerne ha tatt kort. Nå regner vi at vi følger opp med nye hjemmeseier mot Stål om 2 uker, men klarer vi å vinne borte mot Havørn? Det kan jeg garantere at vi gjør. Det kan jeg garantere at vi gjør.